jeg ville være med i stykket, så ville jeg vært Solan. Jeg også. Turné? Ja, nei, vi skal jo spille da i Sør på 70 plasser. Turné? Er det farlig? Veldig søt, og han er smart. Ja, dette gleder jeg meg veldig til. Det er dufter og oster og alt. Ja, det er så mye rart rundt omkring i dette landet, så dette skal bli festlig. Ukjermes. Hei! Jeg skjønner ikke hva han sier.